Hei, jeg heter Jannicke Westgaard og jobber i Direktorat for forvaltning og økonomistyring. Her jobber jeg som organisasjonsutvikling, i hovedsak med kompetanseutvikling. Direktoratet for forvaltning og økonomistyring er statens fagorgan innen økonomistyring. Og vi har da ansvar for lønn og regnskapstjenester, offentlige anskaffelser, statsbudsjett og statens konsernkontoordning, og organisasjon og ledelse. DFØ er opptatt av å levere gode tjenester, og teknologi er jo viktig for å utvikle gode tjenester, og vi må ha medarbeidere som er dyktige og som følger med i utviklingen. Så for oss er det viktig å være en lærende organisasjon, som er et nytt satsningsområde i DFØ. I DFØ så har vi laget en egen kompetansestyringsprosess. Den skal hjelpe oss eller sikre at vi har rett kompetanse til rett tid. Det synes vi er ganske krevende, for at kompetansen endrer seg så fort i disse dager, og det er viktig for oss at vi har medarbeidere som har den kompetansen de trenger, både i dag, men også frem i tid. Og så fikk vi høre om prosjektforumet. Det var fint å få blikk fra noen andre som kunne se vår organisasjon utenfra, og hjelpe oss til å videreutvikle den kompetansen vi har, og prosessen vi har hos oss. Det som var viktig for DFØ var å få konkrete råd om hva vi skulle gjøre videre. Så i dialogen med prosjektforum, før vi etablerte en avtale, så sa vi at vi ville gjerne skulle se på hva som fungerer og hva som ikke fungerer, og komme med konkrete råd som vi faktisk kan bruke videre i jobben vår. For det er det vi ville, å klare å bli bedre på den prosessen som er viktig for oss. Problemstillingen studentene skulle se på var hvordan DFØ kan videreutvikle kompetansearbeidet som tilrettelegger for utvikling av kompetanse i dag og det vi trenger frem i tid. Måten vi jobbet sammen på var at studentene hadde en egen kontaktperson, og jeg var kontaktpersonen i DFØ. Vi møttes litt hyppig i starten for å komme godt i gang, og vi ga de tilgang til intranettet så de selv kunne finne en del informasjon. For DFØ var det viktig at vi fikk med mange medarbeidere på undersøkelsene studentene skulle gjøre, så vi lagde en egen nyhetssak på intranett med bilder av studentene, og så lagde vi også infoskjermer hvor det sto litt om prosjektet, og gjorde organisasjonen klar til å ta det imot når de kom ut og skulle intervjue. Resultatet av samarbeidet var en rapport. Her pekte studentene på både utfordringer og ga 6 konkrete råd. Denne informasjonen var kjempeviktig, så vi tok den inn både i kompetanserådet hvor studentene la frem rapporten, og i toppledergruppa i DFØ. Fordi studentene ga oss 6 konkrete råd, så var det ganske lett for oss å jobbe videre med dette. Kompetanserådet i DFØ har jobbet videre med alle rådene, og laget en egen beslutningssak som ble tatt opp på toppledermøtet her i DFØ. Et av rådene var at strategien til DFØ måtte operasjonaliseres bedre, så de ansatte forsto hvilken kompetanse de trengte. Og det rådet er kjempeviktig for oss i disse dager hvor vi har fått en ny strategi, og som en del av implementeringen så jobber vi nå bevisst på å spørre hvilken kompetanse de ulike divisjonene trenger for å kunne klare å levere på målene som vi nå har satt. DFØ er veldig fornøyd med samarbeidet med Prosjektforum, og vi vil absolutt anbefale videre. Det viktigste for oss var kanskje å få noen andre til å se på oss utenfra og komme med konkrete råd som vi absolutt har brukt videre. Og en annen ting er at vi har brukt lite ressurser på dette og fått utrolig mye mer tilbake. Og så er det viktig å være en læringsorganisasjon, at vi også viser medarbeidere at vi faktisk gjør noe med det, at vi ønsker å forbedre oss og få andre gjerne til å se på hva vi kan forbedre oss i.